Nou, dat is een beetje. Genau, na was? Ja, okay. Ich glaube 110 Kilo. Komm rein, Günther. Ja, dann rutschen. Oh, ich gehe ins Sitzen. Ja, da muss schon mal ein kleiner Lehrer oft rückte. In den Namen. Ja, ich zeige dir nach. Ein Üdermann. Kom her, Gunnar. Slepp meg bakpå. Kom her. Kom igjen, Gunnar. 140 kilo. Bare gå. Kom her. Nå gikk 45 klare. Han kommer forbi Gunnar. Da er han likt med Gunnar. En lengde til, så er han likt med Rikki. Der må han her. Det må jeg lære, det var mest for at han kom forbi Rikken Real. Kjempeprestasjon av Anders. Med skade i foten. For dette. Kom igjen, Gunnar. 250 kilo hos dommer. Og det er ingenting. Ingenting for Anders heller. Det er helt ennå. Så er det tid for Stian. Han har vunnet i to. Og den er gav. Da klarte Atle 280 kilo av. Kom igjen! Og han får godkjent 310 kilo. Godkjent! Og den er gav. Da er Atle 4 klart 310 kilo. Det var veldig kjekt å vinne 3-3 i august. Det tok seg på forskudd, så vi ser om han lever opp til det. De begynner å klage på utstyret nå. Det er ofte et tegn på at det begynner å være tungt. Så får vi se, 340 klarer ikke det her. Åh, det er godkjent! Åh, det er godkjent! Det er vel... 400 kilo! Kom igjen, Gunnar! Alt du kan! Dra du her! Bøye luft, og så var det bra! Kom igjen! Det ser veldig tungt ut. Har du et forsøk til, Gunnar? Dra! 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 Nei, det var nymme! Kom igjen, Rikki! Godkjent! 400 kilo! Ok? Ja, er du klar? Yes! Sett i gang! Kom igjen, Rikki! Ja! Godkjent! 4! Yes, da er det klar! Kom igjen! 400 kilo! Kom igjen! Det går! Ja! Yes! Godkjent! Da er det klar! Kom igjen! 400 kilo! Kom igjen! Det går! Ja! Dårlige! Kom igjen, Anders! Og det ser veldig lett ut! Kom igjen! Et felt! 3, 2 til! Kom igjen! Anders, klopp av på! 2 til! Kom igjen, Anders! 4, siste! Få han i gang! Kom igjen, Gunnar! Og det er så lett ut! Kom her! Kom igjen! To! Kom igjen! Fyre, et felt igjen! Et, to, et, fort! Kom igjen! Og tøtt! Kom igjen! Et! To! Han skal ha fem! Det er to!
om 4. Og siste. 5. Veltes det igjen på 22 sekunder. 2. Ser ut som sliter litt, men sklir i grusen. Kom an. 3. 2 LT, ikke. Gunnar er først ut, men det teller ikke det før han er helt i mål. Og kom igjen! Og Gunnar er først, men sett han i ned! Kom han inn! Ja! Og Rikke er først ut, men klarer å stige ned på linjen. Begge vender på likt, ser veldig likt ut, stier trenger mer som Keklo. Og Rikke må sette ned! Vinner Stian 5-5! Der ser det ut som veldig lett. Og Rikke kommer i mål på... Og Anders drek ifra! Men det ser lett ut for Gunnar. Au, kom igjen! Begge er... Og Anders drek ifra! Men det ser lett ut for Gunnar. Au, kom igjen! Kom igjen, Gunnar! Kan se ut som Anders drek i denne. Men hvordan er det med kondisjonen? Og Gunnar fortsetter. Men der er Anders au. Flenger igjen. Kom igjen, Gunnar, det er 20 sekunder igjen! Det ser ut som det er klart på skiltet. Så kom bare rett på premieutdelingen. På en sjette øvelse med Anders og Gunnar. Gunnar Nygaard Horpestad. På tredjeplass, Anders. Oppe dekket, Anders, tredjeplass. På den sterkeste, Rik Henry Eskeland. Er nok litt bitter for at ikke dere viser hva han var god for. Stian Lønnøm Thue vant 5-5 øvelser i dag. Det er noen for publikum som lyst til å prøve å utfordre deg, så får de lov til det. Da ble det litt steinløfting. Det var litt parkløft.